uke, og påsken har jo sin ytterdramaturgi med overgangen fra palmsøndag til skjærtorsdag, langfredag, påskevigilien og påskedag. Og kirkens tekster og kirkens liturgi vel kanskje den fremste inspirator for veldig mange komponister. Hvis vi åpner skattkisten av kirkemusikk, så tror jeg den delen som omhandler den stille uke, personen og påsken, opptar størst plass I den skattkista. Og musikken kanskje det sterkeste liturgiske uttrykk I kirkens liv, hvor man har alt fra stillhet til enkel gregoriansk sang og til brusende orgel og kor og menighetssang for å feire oppstandelsen. Kristi lidelseshistorie og personene og selvfølgelig påskens fest har inspirert komponister gjennom mange år til å skrive sine personer. Fra gammelt av så har det vært en tradisjon for å synge personshistorien. Etter hvert så utviklet det seg en form hvor man hadde flere personer I aktivitet, det vil si at en spilte evangelisten, en spilte Kristus, og en spilte de andre personene rundt Kristus I lidelseshistorien, og folkemengden, den såkalte turba. Sånn gjør vi det også I St. Olav Domkirke, på en helt enkel gregoriansk formel. Men etter hvert så begynte komponisten å skrive mer og mer musikk, etter hvert så ble det flerstemmig. Går man riktig langt tilbake, så finner man komponister som Orlando di Lasso og Thomas Luis de Victoria. Og så kommer selvfølgelig barokken med Johann Sebastian Bach og Heinrich Schütz og andre komponister som skrev personer. Opprinnelig så var teksten bare bibelteksten, altså lidelseshistorien, men etter hvert så begynte man også å sette inn andre tekster. Det kunne være arier og koraler som på en måte representerte menighetens gjensvar på evangeliet. Og personen skrives fortsatt I dag. Christoph Penderewski har en stor person. Trond Kverno, som en norsk I aller høyeste grad nålevende komponist, har den store Matteus-personen. Sånn at liturgien og tekstene inspirerer stadig alt fra gregoriansk musikk og fram til vår egen tid. Sterkest inntrykk på folk I dag, så gjør kanskje bortfallet av orgelmusikken og bruk av kirkeklokker. Etter gloria på skjærtorsdag, fordi at da skal instrumentene tie etter tradisjonen. En liten søt historie jo at man har tradisjonelt sett fortalt barna at klokkene de tier fordi at alle klokkene har nemlig forlatt kirketårnet og reist til Roma for å bli velsignet av paven. Og når de kommer tilbake så de så fulle av velsignelse at det drysser godteri av dem når de på vei tilbake til sine kirker. Og dette motivet finner man blant annet igjen I malekunsten, hvor man ser klokker som da på vei til Rom I denne perioden. Litt søtt, men dog, det en viktig del av musikken I den stille uke, at det kun våre stemmer som skal lyde I det øyeblikket hvor Kristus da død. Gjennom langfredagen og påskaften så det ingen bruk av instrumenter. Men når oppstandelsen og jubelen bryter løs under påskevigelien, så tar vi igjen kirkeklokken I bruk, og orgelet, og koret, og menigheten, og alt forenes I en ellevill påskejubel. Det finns jo en del orgelkoraler av Johann Sebastian Bach knyttet til den stille uke og til personshistorien. En av korallene da Jesu an den kreuzer stund, altså da Kristus hang på korset. Og I denne musikken selvfølgelig full av lidelse I sine intervaller og akkorder og tonarter, så tegner også Bach for oss et kors I pedalen. Det kanskje ikke så lett å høre, men når man ser på notene så ser man det. Så han var veldig tekstnær og brukte mye symboler I sine noter.
eksempel på påskemusikk for orgel av Johann Sebastian Bach, hvis man skal lete hans orgelkoraller, den salmen som heter Christ lagen Todesbanden. Og der hører man formelig at steinen rulles vekk fra graven I pedalstemmene. Hvis jeg skal velge av all musikken som vi fremfører I Sankt Olav I løpet av den stille uke og påsken, så burde jeg egentlig hatt hele domkoret på galleriet. Langfredag så gjør vi Allegris Miserere, kanskje for første gang, I hvert fall I moderne tid I Sankt Olav, selv om musikken gammel og tradisjonelt sett egentlig bare ble fremført I det Sixtinske kapell. Nå gjør vi den her. Vi gjør musikk av Trond Kverno, improperende de såkalte bebreidelsene, så vokalmusikken ligger kanskje mitt hjerte nærmest når det gjelder musikken I den stille uka påske. Men siden domkor ikke her, så får vi gripe til orgelet. Og da vil jeg gjerne spille et kort lite stykke av Arild Sandvold, som var domorganist I Oslo Domkirke et helt liv. Han har skrevet en improvisata over korset vil jeg aldri svike. Og den synes jeg verdt å fremføre.